Så bjóð aftur velkomin til FSF Varsby Hesafir í samband við Anna Umfær og í F og Daldine. Og dysnir Hesafir, þær eru leiðardaginn, skala um móti B36 og svo er það sunnudaginn. B38 tepi, HB Vutjengur, KUNSUI og svo UIF og AB. Og gesturinn Hesafir, það er Jón Pedersen. Ég með að vera á kannski ekki allt svo negvun orðun, men negvun malun. Velkomin til. Jú, takk fyrir það. Og það fyrst að við fyrir að gera, til að við fyrir að taka sindur aftur fyrsta umferð. Og her var það NSUI, HB 1-2, altså HB vinnur Rúnavík. Við 6-2 vinnur 4-1 og Gundadalja mótur UIF. KUI vinnur 1-0 við Stóra, distrin skuldi jo verið Klaksvík, blöð svo flottur. Og það etna svo KUI að vinna 1-0. AB og B8-3 dæla sig inn í Udja Arjun. Og svo Vuchingur som vinnur og Barnasfellan tjadar Skala 4-1. Jeg var snær 5-dist nun, den er gurslit som lukkar som du bodde mest jo i? Ikki ordelig, ja. Det skulle lukka være i Rúnavík, NSUI HB. Her hei er okna vi at NSUI for at dreja langarsræði, men jeg har også okna vi at ta, vi kommer langt ut i kappisen, at det har vært tvei leis, og man ligger nok så jøvn. Så, men å vinna utvallet i Rúnavík, det var veldig gode sikker til HB, så det kommer lysen råan til å ha med, men det viser seg kanskje at HB er synder bedre enn Og jeg mener, Arne kan ikke få igång. Du ikke den eneste som lykkes med å ha haft en sånn, jeg vet ikke om jeg skal si en sånn liten avkøring til dere som kanskje får oss til fotball rundt om, og ha vi slått nok så snikkerlest, tror jeg at det her var altså nok snikker spillere, og vi snakker landslagslagere og andre landslagere. Det nok så vel spalt av HP at det kunne fredre Rúnavíkar, og vi faktisk ikke ventet at det vinner i første omfær? Ja, det som jeg liksom har vurderet ut fra, det har vært at har jeg vært lært det kanskje nærkere færre, som jeg rutinerer om måneden, og anker er i færre av seg selv. Så har jeg mist nok så nekkvær rutinerer jeg løyere fra i fjør. Og der råkner jeg vi og til løyere som fra Benjaminsen og Levi Hansen og Simon Samuelsen og så videre. Ja. Jeg råkner vi til å få kostet dem nærkere og nærkere nekk. Men det var ikke ganske, og jeg vet vel at her er nekker unge løyere. Sporingen er bare om at alle færre presterer lukket vel på en av veien. Men det var ikke så godt som den første listen at her er nekker løyere som er ganske klare å ta giver langt nå. Og til å føre dere så bænt inn til den første listen som vi tar i Hesomføren til en av de listen som er sunnedeien og til just HP. Der tar dere så måtte vuchinge, der vinner 4-1 av skala og få endelige så kickstart till första omfär här där skulle hänga att röra fler det första omfärna är detta långt nu en otroligt spännande och kanske seende dyster. Ja, det är en spännande dyster. Att det är två lag som har varit i 18 nu för år. Men nu har Bergen linje lagt för landet vid en sikre så tror jag det är kanske inte så öliga stör som det annars är det. Men att det är Vikingur kom från landet vid en sikre. Men var efter ut 1-0 och hemma vet det möter uppflyttaren av skala. Så det här lurt jag lite center här då. Det var ganska av vara lycka som det var i fjör och förra året. Men tar mäkta och att vinna grött att lycka väl och HP vann och gåan så i Rúnavík så hade två lag som kanske var nökt vid en jaunlag men fem man 60 att när två dyster också sälja HP så är det helt flott. Hva for dyst kunne vi vente å komme med til en hesebeie? Vi tar å se en vutsing med landet og i storstøpet dyst noen sinter bojende, men tatt av så finke mødeleggende gjerne, så var det som vi fotler for. Så det er habelige ungt frukst, men vi vet ikke ordentlig hva det kommer vi. Hva for dyst vente å komme til? Ja, vutsinger er et veldig godt kontraligg og så videre. Det er veldig kjøte spillere her fremme, som, og her veien her slipper ikke litt så veldig fremme, til at det her var noen løkker som vi ikke vil ha for noe med seg rønne på. Men HP har imponeret meg faktisk, og jeg nekket oss venninger disse noen, og jeg er venninger av kappingen her, som er venninger av fellet i Kipa 4. Og så nå er det første omfær, så det her var visst nok, finnes jeg arbeidet i Øtlandet inn som gjør at det kører ikke langt nå. Så det var en spennende distur, og jeg vant i Østen, det var et godt fotballspill. Og så er det den store spørningen, hva er vi ute på kjønne? Ja, jag hade ju färdigt sett en kross av henne, det hade jag färdigt göra, men det var inte jag bär i din skor, så det var ökt. Ett, hade här så att han är en av Timon, kan man säga,
topp 5 dystnun frá í fjör, tog ég 2 år af hinulínu som æsni enda og í óvar og hálfunni á stíðatalinu. Þeir mötast í Klaksvík til nemi að KUI og NSUI. Fyrst en lóðslega viðmörsing KUI, það sé jætla spil útvöldu við stóra. Hvað þeir til sagt þessna her, umstund her, dæin og arn dyst, en man sér, skulle við færa til Súriðar spil, þessu öllu lengt að færa? Ja, det är längt och längt. Sorgen har aldrig inte så jävla längt. Men ja, nu då säger jag att det är en fyra. Hej, jag kanske har visst också om en av ett rätt. Är det ett rätt att bröjda ta hela och förhållande Sorgen att spela? Men i Rockny Öster, vi har det här också. Ett scenario att vi kanske ska vinna i Sorgen. Och så är det ödliga i Norge. Och så har vi då en egen hemmalistet i Norge och en affär. Så jag lade sats. Jeg vet ikke hva jeg har valgt, men jeg skal ikke utelukke andre mulighetene at jeg har valgt det. Nei, men man ser til et neste mulighet jeg valgte. Det har vunnet nemlig 1-0 ved Stora. Så er det distrykken mot NSOI. Kom da brottelige pikkløsene til å tryste NSOI nå og få stig i Klaksvik? Ja, sånn at jeg kapper ikke lenge. Det skjer ikke om før, så det er ikke sånn jeg ferdig igjen. Jeg mister tryste i. Men det har man vel helst ikke skulle tape. Men jeg vant ikke at jeg tar ferdig at vi har nødt til å vinne av utoverlig Klaksvik. Så jeg hadde KUI hever styrse. Jeg vant til mer av KUI i år enn tar meg knapt i fjor. Så jeg lødde trøst, ja. Men jeg hadde ikke at tar fri øyne kvann for vi skulle vinne distin. Men tar skulle helst komme av talvene nå til å stige Klaksvik mot det helst fære etter. Hva tror du på det? Det er sikker vi på. Tar heve et liv som mennkene i fjor visste at tar kunne skåre mål. Så jeg har til veldig lett enn jeg kan ikke være inn i Øysene, og det gjør jeg da rett nå, ved at HB skoet 2 mål i Ronavik. Så det har vært det, om jeg klarer å kjøre sånne mål etter jeg mører en KUI skoet her, så jeg vant i Øysene mål her i Klaksvik. Og har vi kommet til selve tippingene, du sier du vant at det er mer av KUI i år. Hvor gjør du det, og hver er det du vant at det er mer av det mot til 4? Ja, men tar rundt og jeg kommer vi i topp 4 i fjør, og vekk noe akkurat ikke. Jeg halte tar her styrse, vi følte ikke. Tar her ikke mist, det er særlig litt. Men her var styrse vi omkring utlendinger, vi Sunne Olsen. Hvis jeg får til vi malmann i Øsne, jeg vet ikke om det er en styrke, men det går som en god malmann der jeg finner ikke. Det er ikke noen god malmann fremme noen dag. Så ja, ett annat steg så har jag dragit så bråkat om hopen och finns ju kvalitetsspelare in som ger att det alltid jag tar i att lyfta sig. Och ett eller två plats upp hos. Ja, det var så att Klaksvikar och Norrlingar som hade vi kvar kunde glädja sig. Men kunde glädja sig till söndagen mot NSOI? Jag tar det ska dra glädje i fyra. Jag vant i NSOI i kemra talvorna. Jag får sätta en kross och han hade snöst. Kanske 2-2, yes. Ja, men som är Berlin skåra. Ja, Berlin skåra. Kvärf. Ja, det är näck för mål och Jan Pedersen. Så är det hinner tredje dystern. Och nu färrar vi så till Tankron och Lokust. Första dystern till Tandystern som är Lejardain och Skala. Det är hemmavänner så att det här Skala som tar mot tvåfald och matchstaren ur B6-stödet. Uppflyttare mot tvåfald och förra matchstaren. Är det inte också lycka till att B6-stödet vinner? Eller hever två omkra psykopatar av sin gulle? Ja, jeg har faktisk en sikkerpåter av Singolo. Jeg var ikke akkurat i Hesendisten, men til dette Kappinger her. Jeg sa det nærkere ferien her siste år, og jeg heldte det her var spennende liv. Det her var nekvar gode løyker, nekvar unger, kjøte løyker. Jeg har da nå blandet det opp ved nekvar røntgen løyker. Skalamenn som kom etter, eller strandinger, løyker som har vært i skala. Så jeg vant det som drev dem, men men jeg vet ikke om det er akkurat leger den. B36 ser ut til at jeg er velkørende her fra Brian, og tar ere masterer, og her var noen løyker som kunne avgjøre disse. Men skala høyt jeg synes i Gøte og sørste vikskiftet, så jeg vant til å ta ikke uten møløyker. Det vant ikke. Og til å sa B36 spiller oppe, der skal vi vinne rimelig greit av UIF, godt nok helt, jeg var Martin Olsen ganske at UIF har en chans, og her var sekvenser, det snart er grunn av vi, men 4-1, til UIF ikke. Ja, jeg var ikke akkurat 4-1, men B36 var greit bedre av livet, men UIF har sine løter, ganske brygjende av disse noen, og en av løter, så hadde jeg ikke tatt stående i 3-1, men jeg. Ta er UIF øyne nedgjengende, og kunne godt finne flere mål, men så ikke det enda hever på 6-er den her stranger som gjør at det enda blir en grøye sier.
Så fader till maskinerna, kör rattor, så kommer det gäng ut i skala. Hvordan hekv? Nei, jeg vant ikke til å være sånn hekv. Nå det sånn jeg utvalgte. Preksus spalte heimavallet her siste vikskiftet, mot Rujef. Og tar sprudla ikke lykene hekv alltid utvalgte. Men jeg vant til å ta en tepransyr. Dette kan man si, 8-0. 8-0, ja. Så blir det ikke mer tepr enn det samme. Til altså skala på 60-tandelsen er så leier deg. Så er det etter at området fra etter til sunnedegn, og vi begynner av toften i midtelen B8-trus og TP, som jeg halte at dette kan blande styrmittelen om nye flyttinger strøye, som jeg halte at jeg kan selge TP hører til langt oppe B8-trus her, så vi gjør jo det i noen år nå. Hver er to i Hessenbanelinen? Ja, det var råkna vi at Hessenbanelinen kom av å være ute til Grøndalen. TP selv vil ha meldet ut at jeg snakket om Fjøreblås. B8-trus er også snakket om at det ser fra en gaffære skal vi ta til å si at vi er i nyflytninger, så i noen. Så et eller annet sted jeg vant at jeg har vært så selv om, et eller annet sted jeg har røgnet meldt ut bare, men jeg en av tøymen som råkner via TP, jeg kunne komme på det tungt, og i alle fører han blir 8 trus. TP jeg synes det avkjent, og vi ikke har sett det enn. Jeg sa at han har løst det hele venner av kappingsene. Men tar jeg finnes ikke nekvar utlenske løkere som jeg ikke finnes ikke se enn, så og tar kanskje også bare blod bedre, nå vekker blod bedre, så tar jeg sin tur, jeg synes ikke om hver tar er, men tar enda så vi har tappet, jeg begynner kappingsene vi har tappet hjemme av etter måte KOI, og men et eller annet sted skilte jeg lenge da jeg tar løtte KOI under trusht, større part av listen, så tar kun noe kanskje mer enn jeg råkner vi om den. Men ja, vi får så ja, men Beatrice tar skulle vinna mot Jason Leon som tar kanske färre så jag som mot det där kampen inne. Så tar skulle helst ha en seger i mål. Och tar då tippa det här isne. Är Jan Lagren kanske mer upplagt där? Jag tar jag tippa det, men jag håller Jan Lagren är kanske mer upplagt i som för. Och hur ser det nu ut i matchen nu? Ja, vi vil gjerne ha noe mål. Tar vi røysene 8-8. 8-8, ja. Få det så tja. Nå er det noe jævnlegger av tja, Jan Pedersen her. Så det er den femte dysteren til UIF og AP. Nå så vi at UIF spiller om måte på 36. Og AP får så en jævnlegger om måte på 8-3. Han kommer så i UIF til løte på et brottspark. Hvis vi begynner med UIF, øyne jeg har ivast UIF. Styrkene til UIF og motlet fra Kappingsen, det kan svinga nok snakk, avriksmessig til dem. Hva sa du ut her mot på 6? Ja, jeg sa til her at fremmetter, det fremrettige spillet noen her var der nek var gode løkere som kunne nek ting, og tar våre røsene ferdige første løtene i Gundavallet mot 6, og var det tar som var spillet styrende, og ferdige framfor malen røsene. Så tar her på høysikkerst nekker strønner å spille på fremmettervøtlene. Tarra Vøyk løyke, som jeg tror jeg nå, verre person ikke noe vel samanspalter. Her det ganske løykere som ikke spiller så innom vant av plåse. Så det er en oppgave til Tarra å få det på plass hvis jeg skal gå opp i en haggrønt. Men frem etter vøtlen har det nok. Og Arjamen, her var det nok at du kom etter Fugla 4. Er det kanskje akkurat tannverje parten til UIF som kanskje er menn som ikke spiller helt av sånne vantoppåsene, kanskje ikke sånne styrke akkurat i verjespillene? Er det her der skal du ikke truste? Ja, sånn, det er veldig at jeg tar for å røyne, det er også vi. Og AP kan også den akkurat frem etter. Tar her også den kanskje alle spillere som ikke stopper, som jeg på parst, sånne stårene. Kanskje nå er det midten til første og et lov, så så da vil jeg brekke på noe, ikke? Så dette kan bli en spennende distrøst. Og har du bo på UIF-AB? Vi skulle ha omkring hjemme-syger, så jeg hadde vi takket en 8-tall hesser. Vi takket en 8-tall hesser til UIF-moder-AB. Altså, Jan Pedersen er på 6-3 ved å vinne av Skala Leierdein. Så er det jævnleiker av Tofton, mittelen B8-trus og TP. Jævnleiker Gundadal, mittelen HP og Vutsing, og det samme i Klaksvig, mittelen KUI og NSU. Så er det hjemme-syger til UIF måter AP. Jan Pedersen, en sånn quickfire-spurning om helt her til sørst. Du hever med landet just der du tunner meddinger om landskapingsene. Førermeisteren? Ja, jeg råkner vi at
Það var fyrstu fyrir EP36 og vanda tvær fyrir að reyða, hver sveinarskapningur var. Og ég vant ég að þau tekka þetta 3 ári, ég veist. Þau hafa framvís og eitt sérastærsli, þau hafa mist nekkar laukar, menn þau hafa austin haldið dúa vel að finna nútja laukar inn. Samstundu som flori að þau er egnu, ungu spelaren er hafa mennsi og það ser man bæri út í fyrsta listin hér. Men austin það sem að segja í venningarlistun og kannski er spelaren som ekki spaltu fyrst umfær, austin eru hér og bengu på. Så tar standa vel halt rustar til hisa kappingsen. Du snackar ju om KA och kanske kunde vinna så här ett fel plus upp som onkel detta borde ju när Europa plus då kvar med det med Sandler till där. Ja, jag har ett annat där jag kan bli lagt hopp i utanför det. Jag finns då plus men det kan gott vara att det är väl skoft. Men så ska hon granna det sen gör och är då inte så här nu för det ska vara så tar vi bara komma så tjå ut jag vet någon för Atlas är ute i Europa och kvar för att komma långt vitt då men så han det missar på 63 då en Lucas eller Ronaldo ja men så kan det gå så att som blir med 5 eller 6 så det är några faktorer som kunde spela in men som är så vant jag på 60 då är över så Ja, alltså 5 lit till 4 plus kan man nästan säga. Så bara spurningen kvar det är nu mitten av timon och så till näst sen så vad säga, 9 flit där, vad väntar du här? Skala, tar du skort ni? Nej, jag vet inte vad skala ni gör. Men jag vet inte om jag är så öjlig att ta rätt till att mäta om. Jag har inte sett så nekt till jag bjöt så kärna när vi inte så långt. Men skala sa jag när jag distrar över fjör. Och jag har hört det spännande liv. Och så att man mäter ganska lojt sin vid hjärtan nu. Så jag vant att jag tar för att klara det. Jag vant det kanske också att jag tar största bilarna till nyfinningarplatsen är och AP och Björtsrush. Men nu får jag säkert öga i tar och nu får jag spela näka öliga väl. Fint. Ja, här till sist. Jag faktiskt inte fyra, men spår nyss. Så vi bara tacka från topp någon och hört någon. Toppskytte. Du plädde köta näka mål. Själver. Har du en agreement kvar kunde vara en toppskytte att det är klämt av bästa boj som för fjol för beslag? Ja, klämt är det gott som du har haft gott på. Det kunde gott för er igen. Viss i NSO i färg så ut sina malmaskiner igång det efter du gör. Annars så sitter jag kanske en toppskytta i Jägvan Kjell, Nolse. Att det kanske tar med en som på sexet och inte har haft så är Jan Pedersen. Ja, väl sagt. Men tar jag haft nekvar som kunde köra mal. Men Lukas 20, Sjär Tutsjö och Jakob Work 26 och Roald 25. Men toppskyttan här har manglat och jag får en tvekvandist så skjuter han ekv. Men jag kan vant jag kan själv kan gott bli en läkare som skjuter jag ser. Arsen 20 mal, Nikos. Ja, här får vi så och sucha, Jan Pedersen. Vi tackar för att du kom till vi i FSF Farsby. Hälsa för er. Och så får vi att sucha om urslutningen spelar så väl är som Jan säger. Han väntar och kraftfullt att till allra flesta linjer till för att köra mal i Örnumfärre. Skala på 6 och spela lejardagen. Och så nu dagen är det så upp i 8 trus TP, HP Wuchinkur, KUNSUI och UIFAP. Vi är åter till 3 Örnumfärre.